Och det där, vet du. Här inne. Ja, barn i fosterhjem er jo helt vanlige barn de også, men med tung bagasje. Og mange av de har opplevd store påkjenninger i sitt unge liv. De kan oppleve utfordringer både når det gjelder følelser, tanker og atferd. Og da trenger de ekstra mye hjelp og støtte. Ja, fosterforeldre tar på seg et viktig og komplekst samfunnsoppdrag, så de er jo ikke noen vanlig familie. Nei, det å bli en, eller å være en fosterhjemsfamilie betyr at man blir en slags offentlig familie i den forstand at det blir en del besøk fra det som henger rundt barnevernet. Noen fosterforeldre kan trenge mer kunnskap enn det som vanlige foreldre har, fordi at man får en unge eller en ungdom som trenger noe mer. Og det er jo veldig givende å være fosterforeldre, men det er jo, kan jo være langt mer krevende enn det man ser på sånne videoer der man blir oppfordret til å søke om å bli fosterforeldre også. Nei, jeg gjør ikke det for penger. Det er ingenting du blir rik på, men du blir rik hjerte. Det som driver meg, det er å se at man gjør en forskjell. At man kan hjelpe et annet barn og en annen familie. Jeg er helt klart like glad i fosterbarnet mitt som mitt biologiske barn. Fosterhjemsundersøkelsen 2021 viste at 77% av de som svarte sa ja til å være fosterforeldre, fordi de ønsket å gjøre en positiv forskjell for barn og unge. Men undersøkelsen viste også at 35% sa at deres økonomiske trygghet ikke ble ivaretatt under fosterhjemsoppdraget. En del fosterbarn har nemlig så store omsorgsbehov at fosterforeldrene må være hjemme hele tiden. Og selv om barnevernstjenesten frikjøper fosterforeldrene fra deres vanlige jobb, vent litt da, Ina. Jeg må gjøre meg. Så taper de allikevel tjenesteperson, og mange mister rettigheter, blant annet som sykepenger. I en periode så har det vært delvis frikjøpt. Da var det lønn for den frikjøpdelen, og så er det fosterhjemsgodtgjørelser, som er en kompensasjon for de merutgiftene vi har, og godtgjørelse da, for at vi tar vare på noen nye gjennom hele døgnet. Stat og kommune, de har et ansvar for at Norges mest sårbare barn skal få en trygg oppvekst der hvor de bor. Og ingen skal tjene seg rike på et fosterhjemsoppdrag. Men fosterforeldre skal heller ikke tape økonomisk, og det er det dessverre alt for mange som gjør i dag. Nei, som fosterforeldre så har du en frilanskontrakt, ja. Og det føles veldig utrygt. Jeg har tenkt veldig mye på at man ikke har klagerett, at man ikke kan, at vi ikke har noen stemme. Ja, jeg tror barnet kan stå svagt, for vi som fosterforeldre er jo den som kjenner ungen best. Samtidig så har vi ikke noe part i sak, og hvis det offentlige da, tar dårlige beslutninger, så har ikke vi noe vi skal ha sagt. Man kan lett føle seg maktesløs i en konfliktsituasjon med systemet rundt. Ja, hvis man får problemer med barnevernstjenesten, så står man jo helt alene. For det er jo dumt om den ene eller den andre parten sier opp avtalen. Altså, den som taper er jo barnet, når den må flytte fra et hjem enda en gang. Og barnevernstjenesten mister et fosterhjem. Det hender jo at fosterbarnet har en annerledes bagasje enn det man var forberedt på. Og det er klart, det kan være krevende, samtidig som det også blir mer givende når man mestrer det. Tusen takk. Så det er klart, det kan jo noen ganger være sånn at det er så krevende at man ikke får den støtten og hjelpen man trenger fra barnevern, at man sier at dette her klarer jeg ikke. Vi må dessverre si fra oss med tungt hjerte dette fosterbarnet. Ja, vi får mange henvendelser fra rådville fosterfamilier over hele landet. Det varierer veldig hvilke tiltak og oppfølging både barn og voksne får fra barnevernstjenestene. Kommuner har ulik praksis, de har ulike økonomiske rammer, og kompetansen er ikke like god i alle barnevernstjenestene.
Så dette skaper jo en uforutsigbarhet og veldig geografiske forskjeller for fosterfamiliene. Ja, det hadde vært fint om man som fosterforeldre hadde fått bedre rettigheter, trygge rammer og mer oppfølging sånn, i fremtiden. Det hadde jo alt tjent på, og man kanskje kunne ha rekruttert flere fosterhjem, og ikke minst hadde barnet fått det mye tryggere. Det jo svært viktig at fosterhjemmet har god kontakt med fosterbarnets foreldre, når det til barnets beste. Ja, fosterhjemsundersøkelsen fra 2021, den viser at 80% av fosterforeldrene som svarte enige i det. Og 65% de sa at kontakten med den ene av foreldren var ganske god. Så her det jo et potensiale for bedre samarbeid og kontakt i de situasjonene der det til det beste for barnet. Hadde. Jeg veldig glad for at du trives her. Ja. At du glad i fostermor Anne. Ja. Skal ta sekken her da? Ja. Det selvfølgelig veldig viktig for barna at de voksne klarer å samarbeide godt. Ja, det utrolig viktig at foreldre og fosterforeldre samarbeider selv om de uenige om målsettingen for samarbeidet, og det får veldig mange fosterforeldre og foreldre veldig godt til. Gjennom Norsk Fosterhjemsforenings brobyggeprogram så har vi også foredrag, og her det foreldre og fosterforeldre som har fått til godt samarbeid som deler med seg av sine erfaringer. Det har utrolig mye å si at Monica så røs i kontakten og i samværen. Og det inspirerer jo både barnevernstjenester og andre foreldre og fosterforeldre til nettopp det å få til godt samarbeid rundt barnet. Og vi vet at det godt samarbeid rundt barnet, så vil dette kunne føre til at barnet kan fortelle gode historier om egen oppvekst og egen identitet. Barnevernet hørte ikke alltid på hva jeg hadde å si, og jeg turte ikke alltid å si ting, for jeg var veldig redd for å miste mammaen min. Barnevernet pliktig til å høre på hva barnet ønsker så lenge de over 15 år. Så det var veldig rart at de ikke gjorde det. Nei, jeg visste ikke at jeg kunne få støtte av en tillitsperson. Jeg måtte snakke med mange forskjellige personer i barnevernet, og det var nesten som jeg ikke hadde noe valg. Og det var veldig slitsomt og krevende for at man i en vanskelig situasjon, og så må man hele tiden gjenta seg det samme om og om igjen, og til personer man ikke i det hele tatt har kjennskap til. Kun 75% av de som svarte på fosterhjemsundersøkelsen 2021, sa at barnet får medvirke i spørsmål som angår dem. Og hele 55% sa at barnet ikke får medvirke i spørsmål om samvær. Og dette jo alt for dårlig, for vi vet at medvirkning lovpålagt. Så her må barnevernet legge større vekt på barnets mening i alle beslutninger som angår dem, også når det gjelder samvær.